Forkin. Je sens que il m'a tagué tout le monde. Hein? Présente. C'est qui le sœur? Sur le bille, est-ce qu'on en y est? Mots. Et comment? Oui, il est liksom lovt meg selv at jeg skal slutte å... Du kan ikke selge biler, for til slutt går du tom, så nå må du begynne å tjene noe real money. Ja, ja, jeg har også selge biler for alt. Jeg har ikke gjort det på seriøst. Det er derfor jeg har så mange syke biler nå, for det er kong jeg har lyst på en ny bil. Så bare kjøper meg en ny bil, mer penger. Du kjøper penger? Men jeg slutter på noe. Ja. Sånn shark... Garasjen min må. Ja, shark card. Jeg tror... Ja, men jeg tenkte ikke over at du kjøpte penger. Så du og Stoffer er en sånn person, ok? Nei, altså... Jeg vet ikke, det er liksom når du kom til en ny bil, så er jeg liksom, oi, jeg har lyst på den. Men jeg har fortsatt lyst til å ha en rå garasje. Men nå begynner jeg i faen. Nå vil jeg bare ha den nyeste når jeg kommer her og... Bruker du det ofte da, eller? Bruker alle bilene? Nei, det er ikke sjans i havet. Jeg bruker, per gang jeg er på dag, så bruker jeg en eller to biler. Og det er som ofte sånn en Ferrari. Så derfor selger du noe? Ja, skal selge noen så jeg kan kjøpe nye. Nå har jeg selgt en bil, nå skal jeg selge Tesseracten. For den er dritlei av. Den er... Du har Tesser... Ja. Du selger ikke Tesser, den er dritbra. Nei, den suger! Ja, suger nok. Sugo, skrett. Jeg får nesten 2 millioner for å selge Tesseracten. Ja, du har nok penger å joine deg, Mats. Kjem du hit. Faktisk. Ur i de forbannet. Nice. Kjør bort til meg. Tusen takk. Jeg kjøpte Tesseract for mange måneder siden, og så fikk jeg Trax. Nå. Nå er jeg 3 millioner. 3 millioner, ja. Fy faen, selgte 2 biler med 3 millioner. Herre faen. Men det skal vi ikke bruke på denne bilen, da. Ja, altså, jeg har brukt den sikkert, hvilket jeg ikke sier til noen annen, men 3 kopier, liksom, minst, kanskje meg. Har du brukt 3000 på GTA på sånn, kjøpe penger? Mhm, men ikke sier til noen, men ja. Nei, altså, jeg skal ikke klage selv, da. Nei, du skal ikke klage, du får jo alt. Nei, ikke det, det var på Advanced Warfare. Jeg brukte en marksvin masse penger. På denne crates. Fy faen. Jeg brukte faen sin kort liksom. Åh, jeg kjøpte sånn kort på bensinstasjonen. De sa... Hva det heter? Sånn... Ja, jeg vet ikke hva, jeg husker ikke hva det heter, men jeg kjøpte i hvert fall det med. Jeg var ofte på bensinstasjonen bare på grunn av det. Jeg må sikkert ha brukt rundt 5000, sikkert. Nei. Nei, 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 nei. Det var kanskje rundt det. Så det er nei på meg, eller på det? Ja, det er fryktelig mye penger, man. Ok. Det var når jeg gikk i 9. klasse eller 8. klasse. Fy flott. Åh, helvete. Men jeg fikk bra våpen da, så det var på en måte verdt det da. Nei. Nei, på ingen måte, man. Niende klassing, da bruker 5K. Det er sånn, hvorfor ikke det kom i Sula-posten? Nei, jeg vet ikke. Hva er det meg nå? Sula-posten? Niende.
Ja, niondeklassing bruker 5K på en spill. På ett? Mark, du Mark brukte fucking 5K. Så Mark, jeg peker på deg for faen. Du. Det kanskje ikke det var 5000, jeg tror kanskje det var rundt der. Ja, men kanskje det var rundt der, men jeg er ikke sikker. Kanskje det var 3000 eller noe. Ja, det var 10.000 ikke. Nei, det var langt. Er det sånn, Mats? Ja, ja. Jeg bare fyller på vannet, Mats, du. Nei. Jeg er tørst. Jeg skal si det i morges, det driter i jeg. Gå drita hvis du skal drite. Mark, nå skal jeg faktisk, nå skal jeg starte, så nå må du bare... Fuck, jeg svar ikke lov. I got to go home, babe. Ja, Mark her. Faen. Jeg sitter og bruker... Jeg rakk da. Ja, det var rasj noe, Mark. Du bruker bare fitte trenger dette. Eller bruker jeg det? Nei. Ja. Nei, fargen er egentlig greit. Kan jeg virkelig ikke... Er jeg ikke klar? Er jeg klar nå? Mark? Marky Mark, bra. Nå følte jeg at jeg brukte tid på å lage bilen litt færre. Åh, de kan ikke klare. Den er grei. Må jeg virkelig velge noe for å... Det er bare trykken på det, så ikke du kan få noe nå. Tink, tink, du. No crashing, guys. Fyll gass, Mark. Ja, Mark, han var faktisk ganske flink da. Kjør, Mark, denne jævla blå og røde fargen min. Der sa du faktisk noe positivt om meg, så takk. Hæ? Nei, at det... Ja. Du er jo det. Ja, Mark, kjører faktisk den vanskeligste bilen å kjøre nå. Av deg ser vi her nå. Den ser verdt minst. Nei, den vanskeligste å kjøre. Ja, men er det den ser verdt minst? Nei, ja, jeg tror det. Men altså, jeg får ikke masse fart. Hvor er vi på vei? Skal ikke vi på samme plass? Jo. Følg den gule streken. Hei, Mats. Hei. Følg den gule streken. Årske, det er Mark. Du sa at kjørte vi feil. Hva... Oh. Nei, du, forskjellig. Åh, oh, fy faen, jeg gjorde det samme som deg nå, Daniel. Ja. Det er ingen av oss krasjer der. Fy faen. Så du ikke hvordan den synger? Det er rammer Mark på siden. Mark kjører jo banebil. Åh, fy faen, hvor er det? Åh, åh, åh. Oi!
Der kommer noen rammer med, da. Fuck off. Åh, oh, kjøre bakkammer, det er faen meg jævlig. Dere driver og bremser nå. Om du krasjer med, så er det din feil. Ja, greit. Bare kjør sånn som du vil. Det er best mot kjøring. Jeg tuller, Mark. Hmm? Ikke kjør fortere enn du vil. Jeg har ikke vunnet veien her i noe raskere, men jeg prøver. Ikke gjør noe sånn hardcore nå, da. Fy så langt vi skulle, da. Hardcore, nei. Jeg bare håpte på at dette er raskere, men jeg tviler seg. Nå er jeg faen meg full pip. Morgan vil jo faen meg sikk. I svinga. Det er fordi jeg bremser opp litt. Nei. Åh, Mark! Ja, men så dra bilen! Har du ikke rømme til de pengene bare renner i vekk? Da Morgan høgde på bremsen, bare det kom en bil imot. Så du hvor skjevt det sto? Sorry. Nei, det var ikke du, Mark. Det var kjæft. Ok. Oh. Dette var sånn der. Dette var sånn 1 centimeter fra. Fy flott. Jeg tok sykert for bilkjæring på Mark. Hva? Ja, det gikk fint da. Åh. Så vidt. Nei, det var ikke noe raskere enn den veien jeg tok. Jeg er rett bak, ok? Det tok sånn like lang tid. Åh, kan du flytte... Men det var mindre svinger, da. Yikes. Damn! Mm-hmm. Jeg liker også alle bilene som dette. Hvor mye spennende tjente der, Daniel? 292.000. Og vi tjente? Snart 10.000. Uh-huh. Ja, men så er det mission som vi skal gjøre nå. Det her får ikke penger. Ok. Og må ikke i hvert fall bytte fått. Hva, sånn 7000 og sånt? Ja. Men så er det sånn mission som tar sånn seriøst 5 minutter, liksom. Men du, jeg skal love deg, Mats. Jeg har faktisk tjent masse på å gjøre missionene til... Eller hjelpe med missionene til London, ja. Missions, mener jeg. Jeg gikk fra... sikkert... 500 kroner til 500.000. Der er han. Bilen min er borte. Hva skal jeg sitte på med? Jeg skal kjøre selv. Sitte på med en av oss, Simon. Oh, motherfucker. Ok. Vi skal bort til bunkeren min, som er rett her nede. Bare prøv dette meg. Den, ja. Jeg prøver den. Oi! Du, har du brukt noen penger på... på Shark... money... på GTA og... etter casinoen kom? Nei. Gud, det er støkt, da. Jeg trenger litt hjelp. Nei, ja, Mats. Mats, jeg støkt. Nei, jeg kommer her og... mulig. For du kunne faktisk ha kjøpt en leilighet i casino. Ja, det kunne, men jeg trenger ikke. Sånn som han stoppet gjorde.
Steiker også. Men det er støkk. Det er jeg. Gjennom alle missionene jeg har gjort med deg, Daniel, har jeg fått 500.300 og... Det var helt feil. 500.300 og... 35... Hæ? 500.305... Jeg vet ikke hva det heter seier. 500.000... 3... 535569. Hvordan det blir da? 530.369. Ja. Nei, 569. 5569. Ja. Oi. Sorry, bare ikke nødvendig. Hvordan klarte jeg å si dette der? Må ikke spørre oss. Herlig. Så har dere videoen til han, Battle, at han klarte å få ut, eller få bondet utenom å klippe bondet. Ja, hva faen, det er bare plastikk. Det var ikke bare bare, jeg hoppet klikken og jeg prøvde å ta noe sånt litt, så jeg bare klippte den nå. Du bare stikker noen i den og drar ut, så han jo rører meg. Disse pigg-greiene inni den som holder den fast var noe irriterende. Ja, jeg trenger en bil inn, men... Nå ringer jeg en bil. Skal du sitte på meg da? Nei, jeg ringer en bil. Du kan bare begynne å stikke bort litt. Okay? Oi, gjett hva jeg bruker på biler da. På GTA. Ja. Det var jeg. 90 millioner. 90 millioner. Oh shit. Ja, det er... Da begynner vi å kjøre bort da. Sitter du på meg? Ja. Nei, jeg kjører ikke. Grabben og folk som to hadde hånd på skuldre til andre fremst i Jugefest. Hæ? Når alle var sånn støkk hele tiden, så hadde alle hånd på andre sine skuldre. Du, Daniel, husker du på slutten av charten? Da vi sto fremst. Ja. Husker du at det var en dame som lå med armene sine oppå skuldrene mine og dine? Eller noe? Ja. Hun gjorde det på meg! Halve siste sangen! Fy så irritert jeg ble! Altså det var... Jeg så liksom litt på sidene, så ser jeg bare nesa henne stikker frem. Kisser du over deg, Mark? Stod du på det, va? Nei, jeg gjorde ingenting. Altså, det sto en mann... Jeg tror det er classic Marketech move. Tett på les. Nei, nei, nei. Jeg gjorde ikke det, nei. Hun hadde en type... Det var en type som sto bak henne, men hun lente seg fremover, og så jeg sa til de andre... Altså, jeg sa til de andre at de skulle prøve å få henne vekk, for jeg ble så irritert. Og jeg ble litt redd i tillegg, for jeg trodde hun skulle spy.
För det såg ganska dåligt ut. Men vad så... fan kan jag du snacka om? För då jag tror jag vi är fan med på hand. Nej, nej, det var hon som låg med hand, armarna på dig liksom. Nej. Och när vi var färdiga och det, skulle... det var hon dama, hon gamle. Runt i 30 år säkert. Gammel, ställer ni för att höra. Fan, hon är steindrama. Eller hon äldre damer då. Alltså på slutet när alla begynte att gå så hållt hon armar till en random fyr och Henrik. Hon drejde liksom armarna där bakom för att hon håller på detta. Jag gick. Vad du gjorde? Sprängde allt. Ja. Gick. Jag gick. Wow. Okej, det tog dem. Steik, den tog nog tre skudd för han sprängde. Ja, i. Kom nu, Mark. Yes. Ah, fuck. Fan är det? Jävla jära. Sätt dig innan Mark, idag. Sorry. Nej. Kan jag. Kan jag. Jag kör den till vänster. Jag har ingen vad jag vill göra det. Jag gitt. Fifflåt. Bak på... Oh ja, okej. Den är här, ja. Vadå? Backflip, OJ. Inte du skulle dö, eller? På det detta och... Mitt fan, hur du ska då? Jag vill se på mapparna, alltså. Fucking... Då har vi den, alltså, tror jag. Hä? Och är det den blåa? Yes. Ja. Jag var annan kund med en i... Vart på dig. Vänta, är det tre? Eller två? Två. Ja, vi bara kör bort det, så satt vi på att han kunde inte säga att jag förstörde. Hur är det då? Jag ska se inom, tror jag. Kämde det bort där något, eller? Nej. Va? Jo. Skit på det där, Mark. Jag bara sitter och runt. Nöjd. Så du just spränger mig nu? Jag tror inte jag klarar att skita dig, precis. Ja, men spränger mig. Ja, jag sa. Nice. Mackan collected supplies. Ikke dö. Collected supplies. Jag har tjena Mark. You get the fuck out of here.
Hva som Vatle logger på med PC-skjermen sin? Ja, jeg tror. Du må forsiktig når du kommer til bunkeren, Mats, hvis du har alt for høy fart når du kjører igjen. Så den kjører jeg ikke. Ja, for det har Mathias gjort. Ja, ja, da skal jeg gjøre det. Hvis han vet løs til Jonas, skal vi gi setup på Humane Lab Raid. Den er jeg ikke så med på.